Sånn. Det blir riktig. Så da går vi videre ned. Hadde ikke en flere... What? Tror du hadde laget flere pickaxes? Apparently not. Men det er greit. Det kan vi lage. Sånn. Det er 10 fakler igjen. Jeg kunne ha laget trappen nå selvfølgelig, men ta det senere. Jeg har lyst til å bare komme meg helt til bunns. Og så heller lage trappene så vi skal ha opp igjen og oppover. For vi tar trappen først, og så videre vi kanskje ut her etterpå, sånn at vi får... at vi får plass til rails, altså jernbane. Hva som brenner nedi her da? What's burning? Åh, det er sånn, ja. Vi har ikke, vi må ha, vi må opp igjen og lage til en iron pickaxe. Skip. Skal vi se, hvis vi putter deg inn der, sånn, lyst ut det. Det er ikke noe vi trenger her ute nå. Skeletten da. Det er nesten mat eventuelt. Men vi venter litt med det. Sånn, da har vi i hvert fall... muligheten til noe mer iron her. Sånn. Slutt å stikke ned og ta disse her. Det er vel safir ditt da, tror jeg. Safir, ja. Fru her også, står og ser på. Alt er gøy med tilskruere, vet du. Tror du sett på dette her? Er det olje, så ja? Vi kommer rett inn i oljen, vet du. Crap. Ok. Hva gjør vi da? Av sourcen. Det er djupt der også, ser det ut som. Vi tar og grever oss bort sånn. Sånn. Da har ikke vi olje under oss. Vi er på level 30 nå. Det var en liten strekeregning da. Veldig stor en oljesjøen der da. Hva var det? Tinn. Ok. Tydeligvis ikke så alt for stor.
Framerate drop. Hvis jeg hopper ut i den oljen, hva skjer da? Ja, det går an å svømme igjen. Ok, greit. Ok, la oss gå videre nedover. Det går greit. Her er en mineshaft. Yay! Og med nice. Ok, greit. Vi skal ta oss og springe opp. Det var jo faktisk en spawn her, rett der. Det kan jo faktisk gjøre at vi får lage oss en XP-farm. Nice! Vi skal ha et sverd. Og vi skal ha vektehanden. Den trenger ikke vi, den trenger ikke vi. Faklene er alltid greie å ha, men vi skal egentlig ha litt flere. Oi. Hvorfor går jeg der? Jeg kan bare lage deg i hand da. Død. Kan jeg faktisk lage litt trappe og for det litt så vi er kommet nå, der er jo egentlig ganske greit. Siden det er flata ut her nede med oljen, så kan vi ta trappe derifra opp. Det er egentlig veldig greit. Bare gjør det med en gang. Lett å sette disse trappene her. Det var jo helt oppe. Kult. Takhøgda er bra. Things are looking good. Så er det det å crapola. Skyt hverandre nå. Ja, nei, det fikk veldig vondt. Jeg hadde egentlig lyst til å få gjort det på en litt annen måte. Hvis jeg er sånn. Ok. Skal jeg bort her litt? Vi skal prøve å disable denne spawneren. Ah ja, hey Lou. Au. Skjer av agera. Åh. Det var egentlig en veldig grei plass også. Nei, der er vatten der, ja. Darn it. Nå stopper jeg også litt mer. Skal du det?
Der. Ah, come on. Her er både vatten og olje og you name it. Stopp oljen. Nei, ja, der stopper vattnet. Godt. Jeg må bli deppelig. Så er det. Forhåpentligvis klart å stoppe spånen. Come on, die. Kom ned igjen nå, da. En igjen nå. To igjen. Scheisse. Au! Wow. Ja, Builder's Wand ifra begynnelsen da. Fett. Floppy disk, vi har no EMC value, ok. Ja, det var jo det også, ja. Nei, jeg sa, ja, vi trengte ikke øksa. Nei, det. Sånn. Har vi faktisk muligheten til å lage en... spåner her, eller en XP farm. Det blir bra. Det blir meget bra. Goody. Skal vi se, vi skal bare få gå opp gjennom her litt, vi. Hva er denne oljen da? Ah, I can't see shit. Seriøst? Er det så masse olje der da? Crikey. Ok, greit. Men vi fortsetter nedover. Vi skal faktisk ta og stenge igjen akkurat her. Sånn. Sånn. Da er vi på vei nedover igjen. Vi har fortsatt vært på 26. Så det kan jo faktisk være at vi treffer på denne mineshaften lenger nedi. Nå skal vi se, S7. Du vet hvor vi er. Hvor mørkt det er i hvert fall. Jeg sitter helt på skrudd her i stolen nå. Yeah. Aluminium. Skal vi se, 15, nei vi får 14 nå, så vi skal bare en til ned. Sånn. Da er vi faktisk der vi skal være. Det her var gull, eller er det, nei yellow right, det er det. Masse også. Det kommer til nytte når vi skal begynne med, hva heter det? Big Factory, er det? Skal vi se. Hvor skal vi ta og... Vi kan gjøre sånn.
Nå har vi 1, 2, 3, 4. Og 1, 2, 3 må vi inntil bort her. Eller skal vi ta 5, kanskje? 1, 2, 3, 4. Vi må ta 6 faktisk bort. For at det skal bli riktig. I forhold til hva jeg tenker på. Silicon ore. Så skal vi 2 til bort her. Der er det gull. Alltid gøy å få gull. Her har vi silikon. Så skal vi ha den litt høyere her, sånn. Og taket. I ledd. Bly heter det vel på norsk, faktisk. Kom faktisk ikke på det med en gang. Det er bra. Hvis vi skulle hatt litt redstone også, så kunne vi ha begynt med... Jeg vet ikke hva vi skal begynne å lage først. Vi må nesten se litt på recipes og sånn for å finne ut... Hva slags tech vi skal begynne med. Får ikke plukke egg full? Ja, egg full. Ok, greit. Jeg får springe opp igjen da. Nå kan vi putte trappet her, så langt vi har det. Så skal vi da kikke litt på her, når vi kommer opp. Nå har vi 2 kister til, så den kan vi faktisk sette der. Så bare fyller vi deg også. Med masse skit. Å, kult, vi har fått en sal også, det så jeg ikke før nå. Sånn. Mer trappe, mer trappe. Trenger ikke så fryktelig mange egentlig, men vi bare lager av denne stekken her. Nei, vi lager sånn. Sånn. Men da skal vi finne ut hva slags tech vi skal begynne på, først og fremst. Sånn at vi kan... Hvorfor vil ikke den? Jeg skal sette den der. Den skal egentlig være der. Sånn. Greit. Katek. Katek. Vi har en macerator vi kan kjøre. Block smasher. What? Er det med C det? Mass. Hva kjører jeg da?